Jeg husker bare at jeg fokuserte på å være stille, sette mobilen på lydløs og i BH-en min. Bak de der, det lautverket der og sånne ting, så står plutselig Breivik foran oss. Med hendene ut til siden og ikke noe våpen i hendene. Jeg var sentralstyremedlem, og alle i sentralstyret hadde litt ulike oppgaver. Jeg hadde blant annet ansvar for å holde AUF-butikken i gang. Foran AUF-butikken så møtte jeg Tonje Brenna, og hvor vi liksom spurte hverandre, går det bra med familien din? Er de rammet av eksplosjonen i Oslo, liksom? Så mens vi stod og snakket sammen, så hører vi det jeg tror er kinaputter. Og vi tror noen kødder. Vi beiner mot kinaputtene for å si for at det her er ikke greit. Det er ikke greit å tulle når folk er så redde og man har ikke helt skjønt hva som har skjedd i Oslo. Og så driver dere og leker med kinaputter liksom. Og da ser vi liksom en del av vaktgutta og andre ungdom som kommer løpende oppover som sier sånn bare løp, bare løp, bare løp liksom. Du bare så liksom i øynene deres at det de har sett det er helt forferdelig liksom. Det var skikkelig... Det er så vanskelig å beskrive, for det var liksom frykt. Du skjønte at nå må du løpe, men du skjønte ikke helt hva du løp fra. Vi bare løp. Hvorfor vi løp der vi løp og sånn, det klarer jeg ikke å forklare. Der tror jeg bare fulgte strømmen. Så her var vi mange som var samlet, og jeg husker at jeg lå gjemt inn i det sprekklignende greia her da. Vi prøvde å ringe politiet, og så ga det ikke meningen å ringe politiet, fordi det kom folk fra andre deler av øya som sa at han som skjøt på oss var en politimann. Så hvordan... det ga ikke meningen å ringe politiet, så jeg husker at det ga bort telefonen min og lot noen andre ta den beslutningen. Jeg har sett, når vi kom ut med fritidsbåt ut på øya, og da var det mange sårede og skadde som sto langs vannkanten. Og vi har frakta flere båter, altså kjørt flere båtlass med skadde og sårede til land, da, sammen med politi og annen helsepersonell, samtidig som at jeg har sett, det er veldig mange døde langs vannkanten, de som ligger rundt øya, folk som er skutt og drept. Det er sikkert et vanskelig spørsmål å svare på, men har du en slags oversikt over hvor mange som kan ha vært skadet her? Jeg vet ikke, men sånn som vi har bare telt røffelig nå rundt, som vi ser med våre egne øyne langs vannkanten, så ligger det kanskje 20-25 drepte, opp mot 30 drepte unger altså, langs vannkanten. Så det er, og det ligger og flyter folk i vannet som er skutt og drept og som har prøvd å svømme i land. Og en av de som har vært med de pårørende, det er familievenn Randi Stray. Du er god venn av en familie som har sønnen sin der ute. Hva har dere hørt fra han der ute? Første gang vi hørte noe var ca. 16:50 i dag. Og da ringte han fortvilet og sa det at det var noen som skjøt på øya han var. Og folk løp panisk rundt omkring, og noen hoppet i vannet. Og spurte, kan du ringe til politiet, for jeg greier ikke å ringe selv. Så ringte han sporadisk 2-3 ganger, og den siste hvor han sa det at jeg er redd, vi vet ikke hvor vi skal gjøre av oss. Så ringte han siste gang nå 17:45, og da hylte han og sa det at det kommer en med politiuniform mot oss, og han skyter. Og da løp de,
og etter det ble kontakten brutt. Og så merket vi jo at skytingen nærmet seg. Det hørte vi. Men vi visste ikke om det var en person eller flere personer. Vi visste liksom ikke om vi kunne stole på vannet. Så til slutt så var det jeg og en kompis som bare ville ha på svøm. Vi prøvde å få med oss flere. De var ikke... Av ulike årsaker så klarte ikke de det. Kan jo ikke klandres, men... vi skulle sikkert ønske at vi gjorde mer for å få de til å svømme oss. Og så svømte vi mot landsida da. Bare rett frem liksom. Så kom det en båt som kastet sånne flytebøyler som vi lente oss på. Men det kom jo liksom sånne bølger slo inn mot øya. Så da kunne vi ikke slappe av. Og heldigvis kom neste båt og plukket oss opp. Og ble kjørt til Utvika camping. Mange av de vi forlot ble funnet her, ja. En av de var en jente jeg var mentor for. Hun var fra Groruddalen, Isabel. Så hun ble jo funnet opp på klærne mine. Vi visste at det var minst en gjerningsmann som var ikledd politiuniform, som da skjøt på de ungdommene som var på den sommerleiren her. Så når vi kom i land, så løp vi opp bortover den betongmoloen her, og så tenkte vi at vi skulle begynne å ta oss. Vi hørte at det var skyting borti der. Vi hørte en børse, en rifle som skjøt. Så vi tenkte å ta oss langs vannkanten bortover, så vi begynte i starten, men så etter hvert så skjønte vi at det går ikke, det er så mye kratt og sånne ting der. Så vi tok oss da opp i terrenget og løp den veien som går bortover mot skolestua da. Så når vi løper her så hører vi at det skytes, og at det går jevnt med skudd. Så vi skjønner at det er et eller annet som skjer på sydspissen der. Så vi roper helt til bevæpnet av politi det til kjenne. Så da nærmer vi oss, kommer vi hit. Og da er det blitt helt stille. Og da hører vi ikke noe mer i hele tatt, så her stopper vi, setter oss ned, eller vi stopper her, sikrer oss selv, og så for å få orientere oss litt mer hvor den gjerningsmannen kan være, enn han som vi hørte som skjøt nedpå her. Så da stopper vi den buska her faktisk, og da ser jeg ned på den hvite døra der, at den er, der er det to skudd i døra, så vi skjønner at han har vært her og skutt inn i den døra. Vi visste ikke at det var... At det var masse ungdommer som hadde barrikadert seg inn i huset der da. Men det var jo, jeg vet ikke hvor mange det var, om det var 50 eller 60 stykker som satt inne der. Og da tar vi oss gjennom den krattskogen som er der. Og når vi kommer da gjennom det krattet, så plutselig så står en mann med politiuniform foran oss på en 15-20 meter kanskje, som er Breivik da, og står med hendene ut til hver side. Og når han ser oss, så er det første han sier at det er ikke dere jeg er ute etter, det er ikke dere jeg skal ta, jeg ser på dere som kollegaer. Så da blir det beordret til å legge seg ned og ned på kne, og han vil da påstå tonnhjern. Vi hadde en båt som var på Hønefoss politistasjon.
Og det var den som ble brukt da under transporten og i landsettinga for å få mannskapene hit da. Så oppmøtested, det var i utgangspunktet på landsida der, på Utøya brygge. Men det ble etter hvert flyttet til 3,6 kilometer den veien, hvor Storøya golfbane er. Så det var der jeg møtte da mannskapet fra beredskapstroppen. Og så lastet vi da opp i den røde ribben som båten som mange har fått med seg, da, den som stopper etter hvert. Og politibåten med massevis av politifolk kjører utover mot Utøya. Her kommer en båt imot dem, antagelig også en politibåt. Nei, vi hadde med oss det utstyret som vi bruker på skarpe oppdrag, det er jo tung vest, det er hjelm, det er både pistol og tohåndsvåpen, det er skjold. Det var utstyret som gjorde det, som at det var ikke 75 kilo hver mann veide lenger, de veide 100 og et eller annet kilo. Som gjorde at det ble mye mer tyngde i båten. Og når vi da gikk ombord i denne båten, så sto den opp på en stein, så da slo det vann inn bak på båten. Det var den type vindretning, så bølgene slo over båten, og da bakfra ved motoren, og da var de bensintankene stod da bak i dørken der, og kom vann over da, og da kom det vann ned i bensinen. Når vi fikk da motorstopp, så kom det en annen båt mot oss, som vi fikk vinka på, og så fikk vi tak i den båten, og så tok vi den båten til han som var en privatperson. Han hoppet over i politibåten, og vi hoppet over i hans båt da, og tok den. Nå har vi flyttet mannskapet over i den andre båten, og nå kjører de utover. Men det jeg er glad for, det er at jeg vet med hånda på hjertet at vi gjorde vårt ytterste for å redde ungdom den dagen. Gjørv-rapporten, den er jo offentlig, den, og vi hadde jo før 2011, vi klaget over den røde ribben at vi ønsket bedre materiell utstyr. Men det var det ikke penger til.